Er global oppvarming menneskeskapt eller ei? Det er det mange folk som diskuterer. Nå skal vi se hva tallene sier om saken. La oss starte med aksene. Dette, det er temperaturen. Og dette, det er tida de siste 130 årene. Sånn! Over den linja der, så er det varmere enn normalt. Under er det kaldere. Den linja her sånn, den viser hvordan temperaturen i verden har endret seg de siste 130 årene. Og som du ser, så går det litt opp, og det går litt ned. Men likevel, det blir varmere. Men hvorfor det? La oss først se på det som skjer naturlig. Solas aktivitet, den svinger ca. hvert tiende år. Og den gjør det litt varmere, og så gjør den det litt kaldere. Samtidig spyr vulkaner ut store mengder med aske som skygger for sola. Summen av sola og vulkanutbrudd gjør at klimaet varierer. Og det ser vi på den linja her sånn. Men som du ser, så blir det ikke varmere på jorda. Deremot så blir det faktisk kaldere hver gang det er et stort vulkanutbrudd. Som her og der. Mennesket påvirker også temperaturen. I de siste 130 årene så har biler, industri og kraftverk forurenset og sendt masse støv eller aerosoler opp i lufta. Dette støvet, det skygger for sola. Og denne linja viser at klima blir kaldere. Ganske mye kaldere, faktisk. Og så har vi sluppet ut CO2. I dag er CO2-nivået i lufta langt over det som er naturlig, fordi vi kjører bil, tar fly og forbrenner kull, olje og gass. CO2, det fanger varme og gjør verden varmere. Omtrent så mye som det her. Forskerne mener at både sola, vulkanutbrudd, støv og CO2 styrer temperaturen på jorda. Men ingen av disse grafene her hver for seg stemmer helt med temperaturutviklingen. Men om vi legger sammen disse tre linjene her, da treffer de temperaturutviklingen ganske bra. Summen blir det klima vi har i dag. Det er mye som påvirker temperaturen på kloden. Men det er først når vi tar med CO2 at regnestykket faktisk går opp.